Vette. Ok. I dag så har vi, eller ikke jeg og Vemund, men Christian har invitert en gjest med på vloggen. Men Christian syk. Hej, jeg hedder Christine. Jeg kommer fra Danmark, fra en by, der hedder Aarhus. Jeg 20 år gammel. 20 år gammel. Denne uken så har vi lært om befolkningen i Pache, egentlig. Vi skulle sitte her en time, så skulle noen på en måte få et innenfra perspektiv, mens andre skulle få et utenfra perspektiv. Det var noen skulle bare notere alt de så, mens andre skulle på en måte oppleve hva som skjedde da. Hudi utoton, usipotembea kibebo wa mgongoni. Tufafa champion boy, nite buwana samata. God oppgave. Veldig spennende, fordi da fikk man på en måte et annet perspektiv når man bare går rundt som en turist. Ja, når man faktisk fikk liksom tid til å virkelig se hva som foregår ut da. Og ikke bare tenke at nå skal jeg dit. Jeg synes det var sjovt det der med, at man den ene skulle skrive ned, og den anden skulle observere, for så gik det op for en. Altså hvor meget, hvor stor forskel der er på de to ting. Og så ja, også det der med, at man ikke, når man ikke skal fra sted til sted, så ser man meget mere. Og kommer til at snakke med mange flere på, men det ligesom bare en del af miljøet, der hvor man var. Hey! Musik. Maneno, musik. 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 Jeg tror, at det største forskel fra Danmark og hertil, det er, at man bare henvender sig til folk. Det er jo virkelig underligt i Danmark, hvis der kommer en hen. Man står og venter på bussen, og der er en, der spørger, hvordan har du det i dag? Så vil man være sådan helt, okay, der er noget galt med de mennesker, der snakker til mig. Folk tager lidt mere med ro her, og bare stopper og prater med folk, selvom de på en måte er på vej til for eksempel arbejde og sånt da. Og så, at når man er på arbejde, så er man lidt mere afslappet og kan bare gå ud og prate lidt med folk og ikke har arbejdsopgaver som fast, sådan som man har i Norge. Som for eksempel, han ene som eier den butikken som heter Kilimanjaro Shop, han satt plutselig og barberte seg inn i butikken, liksom. Ja. Jeg tror, jeg har tenkt over, når jeg kommer hjem, jeg gerne vil begynne å... ja, måske at prøve at snakke med folk, man ikke kender, når man står og venter på bussen, for jeg synes, det hyggeligt hernede, når der kommer nogen og spørger, hvordan har du det, og hvordan har du det i dag, og... Jeg vil også sige for eksempel lidt, at kommer hjem, så kanskje man er lidt mere åpen for nye mennesker, at det går fint. Og hvis det da kommer noen på bussen og spør, hei, hvordan går det? Så kan du si, det går fint. Hvordan går det med deg? Og, men hovedsakelig så har vi på en måte hatt kulturforståelse om befolkningen på Zanzibar. Men også kulturforståelse mellom dansker og nordmenn. Norsk og dansk kultur, det er veldig likt. Vi har veldig mange av de samme verdiene. Det er mange vanskelige ord. Det er mange vanskelige danske ord. Og nå skal vi ha en liten konkurranse for å se hva vi klarer å forstå. Hybelkaniner. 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 Nogen, der sover meget sammen. Ja. Er meget sammen. Jeg ved ikke. Myldretid. Det er tænketid. Det er brainstorm. Ja. Jeg tænkte ikke på det. Yes. Mine pine. Mine pinne. Det er to n'er, det er dobbeltkonsonant. Da blir det kort i. Minnepinne. Minnepinne. Ja. Er det sådan noget hovedpine, mavepine? Måske er det, hvis man tænker meget over tingene. Måske er sådan noget med hovedpine, at man har ondt i hovedet, fordi man, ja. Nuller mænd. Mænd. Den taper. Ja. Går for taper. Den taper. Rull. La laf. Krøllalfa. Det krøller. En ristet med det hele. Kanskje at man har blitt traumatisert. Med et skummelt øyeblikk. Jeg tror det er en som har vært... Altså man er redd. Yes. Skal jeg uttale det for deg? Ja, takk. Og bæsje. Og bæsje. Jeg har ikke noen idé om... Er det sånn at vi har åpnet noe? Det kan man godt si. Altså, du er jente nå. Skumfidus, det er marshmallows. Det er marshmallows, yes, det er det. Ja. Yes! Det er typisk norsk er det best.
det är faktiskt. Michelle musik. Och dansk är faktiskt skåret till det mest usexiga språket I världen. Ja. Och det kan man säga mig. Och jag är från Östfold. Nulla men. Det är stup. Støv samler sig I store klumper. Ligger. Hva? Minnepinne? Det hva det på memory disk? Nei, det spacedick. Ja. Minnepinn. Ja, en pen med minne.